Ja, Sondre Sørli, da var årets første treningskamp overstått. Hva dommen? Nei, altså, det, vi tapte jo 0-6, så det jo selvfølgelig ikke det vi hadde lyst til før kampen. Og, nei, vi føler vi kan bedre enn det her, og det jo litt pinlig å tape 0-6, og så får vi på en måte mange pekepinner på hva vi må jobbe med også, og sånn sett det bra, og det jo første treningskamp, og det godt lag og alt det der, men helst skulle ha gjort det litt bedre da, prestasjon. Ja, det forstår man jo, men samtidig så det jo en treningskamp, og man sier jo ofte at resultatet ikke har så mye å si, så hvis vi ser litt bortifra at det blir seks baklengs, så det noe positivt å ta med seg fra kampen, eller det mest ting å jobbe med her? Nei, altså prestasjonen jo, vi skaper jo noen sjanser selv også, så det må vi jo ta med oss, og så slipper vi jo inn seks mål også, som vi må på en måte se på hvorfor det blir som det blir, og, men så klart vi møter et godt lag, og ja, vi har noe å jobbe med, og det var ja, fint å spille kamp igjen og alt det der, og så får vi prøve å se på hva vi gjorde bra ut i kampen. Vi er en omgang på deg, den er jo 0-1, så sånn sett resultatmessig den beste omgangen for Glimt, men hvordan føler du selv at du involveres i spillet i dag? Nei, altså, vi er jo med på det alle sammen om vi spilte første eller andre gang. Det er ikke noe å si egentlig, men nei, for egen del jeg følte jeg må klare å finne noen måter å involvere meg selv litt mer på. Så man ja, får blitt litt mer involvert i spillet. Jeg følte det ble litt, sånn, litt vanskelig å involvere seg i dag, og så får vi satse på at det blir bedre etter. Det er tidlig enda da, og mange treninger og mange treningskamper i hendene før det betyr noe, Sondre, så det er kanskje godt å kjenne på. Ja da, det er artig å spille kamp igjen, og så får vi jobbe hardt på videre, og så får vi satse på bedre prestasjoner i tiden som kommer. Vi tror på det. Jobb på. Takk.